P0171 er en diagnostisk feilkode for systemet som er for magert i bank 1. Under denne omstendigheten er kortkjøring tillatt, men kjøretøyet ditt bør repareres ASAP. Det indikerer at bank 1 i bilen din har for mye luft eller ikke nok drivstoff. Hvis du vil feilsøke feilkoden, kan du se denne videoen for å fikse den til en lav kostnad. Du er også velkommen til å legge igjen kommentarer nedenfor, våre mekanikere vil svare på dem snart. Ikke glem å like og abonnere på kanalen vår, takk igjen for å se denne videoen.